Ja, hej, jag heter alltså Kirsten Porsanger, Jono-Jonaristin på samisk. Och idag så ska jag bara prata om fiske, fisketurer, för det ligger mitt hjärta närt. Och jag har lust att först att fortälla första gången jag var på fisketur. Min onkel Ivar kom på besök. Då bodde jag i Karasjok. Och lite nedför huset där så rann det en örretbäck. Och han kom dit och sa det att nej, nu ska vi ta unga med på fisketur. Jag tror jag var som 4-5 år eller något sånt. Och han lagade såna björkestranger. Jag tror han hade kanske flue i änden. Och så gick vi ner till bäcken då. Och han fiskade och bror min var också med han Per. Och han fiskade och vi hade lust att kika så vi sprang ner till älva eller bäcken. Men då sa han det att unga ska sitta upp i backen och jaga oss upp dit. Och det måtte vi ju bara göra. Jag fick inte någon fisk. Men då han for, då ältade han de där björkestrangarna uppe i väggen där i huset. Och jag vet inte hur många dagar jag gick och kikade på de där. Och plötsligt en dag så grep jag fatt i den ena och sprang ner till bäcken. Och jag kikade bak mig bara för att se om någon såg det där. Nej, men jag såg bror min kom efter. Och jag husker det som ett tydligt bild att han var så liten. Han var 1,5 år yngre än mig. Men jag hade inte tid till att tulla med han så han kom nu efter mig ner till bäcken och jag fiskade. Och han kom ju ner för att kika och då sa jag till han, ungan ska sitta upp i backen och jaga han upp dit. Och han ville ju vara där så då gick han lydig och satt där uppe i backen och kikade på. Fick inte någon fisk men det var liksom starten på äventyr eller ja. Så efterhvert så flyttade jag till Laxälv och Porsanger och här gick många av fisketuren upp i Lemmevarre med kastebox och efterhvert så kanske med en sån Abumatic 120 eller vad det var. Och jag var bara fast bestämt på en ting. Jag skulle inte fiska lax. För det hade jag hört att då fick man laxefeber och blev häktad på det där. Så det ville jag inte. Och fiskade i massvis av år. Och min syster var laxefisker och sa till mig det att Kirsten, det är så artig, du må bli med. Nej, sa jag ska inte fiska lax, inte tala om. Men så en gång så skulle jag vara chaufför för dem. För jag skulle älta dem uppe i älva och så skulle de gå ner. Och så instruerade de mig hur jag skulle vänta på dem. Och jag for och satt där och väntade och då visste jag ju inte något om varken om älva eller hur lång tid ting tar och de kokte säkert kaffe och fiska och ingen kom. Och till slut så blev jag ganska lej. Men jag kunde ju inte färda någonstans sånt sätt. Men så tänkte jag det att jag har ju en fiskestang i bilen. En sån vandfiskestang. Jag fär och hämtar den. Och så hämtade jag den. Och tänkte jag kan ju stå här och kasta. Jag visste ingenting om. Jag tänkte Daxen skönner säkert att det där ska han inte bita på. Men jag var otroligt heldig egentligen för att det kom en annan fiskare gick förbi och stoppade och pratade om jag hade sett lax. Nej, så jag har inte sett någon lax. Är det liksom lax här då? Och så när han gick nedover så började jag kasta. Och första eller andra kast så har jag fisk på. Och jag fick ju panik så jag ropte på han. Kom och hjälp, jag har fisk på. Och jag husker gott att han snudde sig sån där, så vitt jag orskar det här. Nå, är den stor, sa han. Ja, så är den kämpestor. I förhållande till de örretene jag hade fått så var den ju det.
Og så, så kom, og det var veldig fint han kom tilbake, for da lærte han meg opp. Hold stanga sånn, og når laks, jeg var jo vant til med ørret og røy, at det var jo bare å dra den opp. Så det der hadde jo ikke gått bra. Nei, la den bare gå. Jeg sa, men fisken går jo bort. Nei, la den gå, sa han. Nå stopper den, så sveiver du inn igjen. Og så vi holdt på en stund, så han hadde jo klepp. Skal jeg kleppe den, sa han. Jeg synes, kleppe? Ja, selvfølgelig. Så han kleppet den, og laksen kom i land. Og da var det gjort. Det var sånn. Da var løpet kjørt. Så etter det så for jeg jo i butikken og kjøpte meg utstyr. Og det var en var jo stor laks, 6 kilo. Så han har fortalt meg det at når han snudde seg, så sa han, der satt Kirsten og så på den der, den var jo svær, den fisken, i mine øyne. Og da, det var ikke det, etter det så har jeg vært i den, før så fisket jeg litt i Lakselva også. Det var så ganske tøff. Helt til en dag vi var 3 damer, det var 2 som var med meg, og jeg bar fast i en fisk der. Og det kjentes ut som en tømmerstokk, og da var jeg ferdig med Lakselva. Jeg vet ikke, den heldigvis så for den, og jeg bare jublet, takk og pris at jeg mistet den laksen. Så jeg vet ikke hvordan det hadde gått det der. Og etter det så har jeg bare fisket i Storelva ved Kunes. Det er liksom den elv som passer meg. Men det er en ting som er veldig viktig, og det er for meg da. Og det er at første turen skal gå nedover elva. Det er en plass hvor elva svinger, liksom. Så når jeg står på kanten, så er det akkurat som den renner gjennom blodårene mine. Så jeg blir liksom i ett med elva. Sånn føler jeg i alle fall. Og så takker jeg Gud Fader for at han lar meg enda gå der. Være frisk og rask. Så... Men jeg fisket jo før veldig mye i vannene på Børsefjellet. Det er ikke før det her laksen beit på, så var jeg mye på Børsefjellet i vannene der. Og der er ikke mange gode vann. Det er ikke det. Det var ett godt vann som heter Raud og Jauri. Og der var det fikk fisk hver gang du var. Kjempefine røyer. Men en sommer så kom vi dit, det var helt blikkstille, og vi skjønte ikke det der. Hvorfor er det ingen fisk som vaker i det vannet? Og jeg satt og så på det, vi prøvde å fiske, men selvfølgelig var det ingen fisk som tok heller. Og så gikk det noen år før jeg fikk høre hva som hadde skjedd. Og da var det en som hadde vært med på det der, jeg vil kalle det for miljøkriminalitet. Det var en fiskerikonsulent her i Porsanger. Han hadde funnet ut at han skulle sette ut lakseyngel i et vann på Børsefjell. Og den lakseyngelen, den skulle liksom gå ned i Børselva, og komme tilbake. Og vi hadde jo sett når vi gikk der at det hoppet små fisk som var veldig ukjent. Det lignet ikke på ørret, de var svart på ryggen. Og da hadde den der fiskerikonsulenten satt ut sin plan, fått hjelp, og de hadde tømt vannet, fisket opp all fisken, og så brukt giften da, for at det skulle være bra forhold for den lakseyngelen. Men det han ikke visste, det var jo at de hadde tatt feil vann. De skulle ha vært i et vann som lå 1,5 kilometer nedfor der, hvor det var ordentlig bekk eller elv til Børselva. Men ødela våres vann, så det vannet har jeg gitt et nytt navn.
Så jeg kaller den for Anton Rikstad Vann, etter han der fiskerikonsulenten. Ja, så det ble liksom på en måte også slutt med det der vannfiske på grunn av det eneste gode vannet vi hadde der oppe ble ødelagt. Men det er jo flere vann. Vi hadde sommerplass ved Laparvann. Og Laparvann, det var jo bare kjøleskapet. Hvis vi ikke fikk fisk på de her turene som vi var på, så kunne vi jo fiske i Laparvann, sette kanskje 1 og 2 garn og så få matfisk. Så, og der er enda fisk, tror jeg. Men jeg har ikke fisket der, som sagt. Etter det laksetullet så ble det bare... Når laksefisket åpner, så fær jeg dit ut, til min elv. Men så tenker jeg, når det er slutt, så tenker jeg, nei, Kirsten, du må nesten ta det til fornuften. Du kan ikke være sånn. Det er jo alle venner og familie, og hvis de skal treffe deg, så må de komme til Storelva. Det tenker jeg når laksefisket er slutt. Men når åpningen er der, da alt det der er glemt. Men nå er det blitt sånn at jeg er litt redd for å... I fjor var jeg veldig redd for å fiske der, og jeg er redd for å få store fisker på, for det er så mye arbeid. Så, men i år var jeg heldig, jeg fikk bare noen smålaks. Og dem er det jo bare herlig å få opp. Og så er de jo best å spise også. Så jeg trenger ikke å få så mange, men jeg har fått noen store og jobbet med dem. Ja, jeg tror faktisk at jeg har rekorden på flue i Storelva. Jeg skal ikke si kiloen i dag, men jeg tror ikke det er noen som har fått større laks på flue enn jeg da. Men jeg håper jo at jeg får gå der. At jeg får beholde helsa. Jeg er jo ikke ungdom mer, men det er glemt når jeg kommer til elva. Og alt går på laksens premisser. Det gjør ingenting. Ferier har jeg reist på forhånd, så det er ikke snakk om å reise noen sted når det er muligheter for å fiske. Altså, jeg må jo snakke litt om Per, som var med første gangen, da han ble jaget opp i bakken. Jeg tror jeg var 4-5 år. Så da måtte han være 3 år. Så etter hvert så ble jo han en virkelig garva laksefisker. Og han fisket også i Storelva. Han fisket også i Børselva, men mye i Storelva. Og han har lært meg mye. Han hadde helt utrolige øyne. Kunne se fisken i vannet. Det klarer ikke jeg. Og en gang så sa han at oppi den kulpen der står det 3 lakser. En på 8, og en på 10, og en på 13. Og den på 13, det er en oppdrettslaks. Det kunne han også se på fargen på fisken. Ja, jeg trodde noe som passelig på det der. Og jeg for opp i den kulpen, fikk på en laks, og fikk den etter mye slit og om og men, så fikk jeg den i land, og den var 10 kilo. Og så uka etter, så tenkte jeg skal prøve en gang til. Og fikk på en laks, det var jo helt utrolig. Fikk den i land, det var ikke så mye strev, og den var 8 kilo. Men da for jeg ikke dit mer. For da ville jeg ikke ha den store på.